Ja. Da går jeg opptak, og vær så god. Ja, vårsolen, den er virkelig kommet til Bjerkebanen. Her står Tore Aas fra sportsavdelingen på Bjerke og meg selv. Vi skal gå gjennom V65-løpene i kveld. Og hvordan synes du omgangen ser ut på forhånd, Tore? Jeg synes det ser ut som en åpen omgang hvor det er flere vinnerkandidater, flere løper, og jeg vil bli overrasket hvis det ikke blir kanskje et sekssifret utbetaling i dag. Og det har vært flere ganger så langt i år? Ja, vi ser jo det at Bjerke har et snitt på over 250 000 på V65-omganger, så det er veldig lukrativt å begynne å tenke på V65 på Bjerke. Det er absolutt et sted hvor du bør legge ned noen kroner. Førsteavdelingen, den er vel av den åpne sorten. Vi snakker om voltestart, det er varmblodshester og sprint, og da er det litt uvisst over hvordan de forskjellige agerer. Ja, jeg synes førsteavdelingen, jeg synes jeg åpen favoritten Lightning Power, stod jo i annen rekke, og vi vet jo også at hestene til Frode Hamre har hatt en del trøbbel om dagen, så jeg føler at det er en favoritt i fare. En prins Høyvang, den løp seg trøtt sist mot tøffere hester, den synes jeg er aktuell. En hest som jeg også synes spillerne skal jobbe på, som det er veldig stor forskjell, det er 7 Cosmos Dream, som satt fast sist med eieren i sulken denne gangen, Gunnar Austdal springspor. Det er en hest som man skal vurdere tidlig. Da nevner du både 1 og 7, det er de gode sporene når det er valgte. Det er de beste sporene når det er valgte, og oppå til har du gode kusker som Eirik Høytant og Gunnar Austdal, så da pleier de å få uttelling fra de sporene. De må med. Glem heller ikke nummer 9, CC Lady Anou kommer ut etter pause, men i startene før pause så var han ute i harde V75-løp, ledet blant annet Nessis på Drammen lenge, og sprint tror jeg er en fordel for CC Lady Anou, som visst nok skal trene bra, og den er herdet fra tøffere selskapet enn den møter her. Andre hester som må med er vel kanskje også Casino Dream, som er en bra sprinter. Real Competition fra et fint spor, og glem heller ikke Easy. Selv om det er spor 4, så går rapporter fra Per Oleg Midtfield at hesten er tilbake i den slaget hesten var da han vant noen løper tidligere. Tror du vinneren er nevnt da? Jeg tror vinneren er nevnt. Hvis den skal gå litt lenger, så synes jeg faktisk 6 Nini til gjorde noen fine løp her litt tidlig på vinteren, men ja, et løp hvor jeg ser faktisk at en 8-10 hester kan vinne. Strø på med kryss i den første avdelingen. Vi hopper til avdeling 2. Her kommer min banker for kvelden. Jeg i stallmannsløp. Kalbros hest er kanskje ikke yndlingsløp å finne banker i, men Egghelden, den har vært ute i bra og møtt gode hester. Er travsikker, skårer mye på det, og det er vel det som jeg gjør sitt at jeg banker tipper hesten i dag. Pluss at også kusken Adrian Akselsen, han vant løp på Momarken i går og kommer til Bjerke med selvtillit, og det er viktig å ha i disse stallmannsløpene. Absolutt. Formen til Akselsen er på topp, og Egghelden er jo en berettiget favoritt. Men jeg varsler veldig for Spang Målvin, som er halvparten som vi spilt. Den hesten klarer selvfølgelig ikke å forsvare spørstesporet. Hvordan skal han vinne da? Nei, da er han jo avhengig av at det blir litt tempo som det kan bli ofte i disse stallmannsløpene. Og hvis Østre klarer å komme seg ut da og kjøre feilfritt, så tror jeg ikke Spang Målvin er noe dårligere enn Egghelden. Men det er klart. Travsikker? Nei. Han er den som får mest minuser av de to. Så det er klart, hvis man skal gå på det, så er Egghelden det. Men jeg har feeling for hvis Spang Målvin, hvis Østre klarer å kjøre feilfritt, den kommer seg ut. Er den ikke langt under Egghelden i mål i hvert fall? Holder du med de to? Jeg føler det. At det er dekk der. Dobbelbanker på oss og banker på meg. Skal vi se da hvem som kan løpe og gjemme hendene hver etterpå. Vi håper til den tredje avdelingen. Et varmblodsoppgjør hvor hamretraverne blir favoritter. Og nok en gang så kommer denne usikkerheten rundt hamretraverne inn. Disse skal være i fin orden, men som Frode har fortalt, at man merker ikke før man kommer i løpet og plutselig at problemene kan komme. Hestene sprekker opp i koden og da er det vondt å løpe. Da er det ikke noe særlig å løpe, det vet du selv hvis du har gnagsår, at du klarer ikke å prestere på topp da. Men Frode Hamre har de to beste hester, og det er antageligvis en av dem som vinner. Jeg er så frekk at jeg sier foto av benene som blir mitt holdepunkt, selv om jeg vet at det... Banker? Banker, ja. Selv om det kan bli litt tungt ifra spor 7, men jeg frister med den som banker i dag. Da må du motivere det videre, for han står i spor 7. Ja, han står i spor 7, og det er klart han er ikke noe sånn god ifra start. Faren er jo selvfølgelig at Frode Hamre kan klare å komme igjennom ifra andre rekke med Seiers Gammelsbekk. Da blir det tøffere. Hvis det blir litt problemer for Seiers Gammelsbekk, høytanten ladder litt ordentlig ut på første langside, så har jeg en følelse at han får overta hvis den kommer sånn. Men det er klart, usikkerhetsmomentet er jo startfasen. Men du går for banker på fotovabene? Jeg velger å gå for banker på fotovabene.
Jeg skal ha på to hester til, og akkurat det, grunnen til det er at jeg tror at Frode Hammer og Seier Gammelspekk, som står i rygg på startraske Paco Hallback og Credicity, kommer til å sitte før Foto var benet ut av første sving, og da tror jeg Seier Gammelspekk får overta. Han i veldig god form, det viste han i hvert fall sist gang, og han elsker Bjerkebanen, har vunnet 8 av 10 løp her. Han skal med, og så tar jeg også med Kadabra Thomas, som er bra på sitt beste, og har vært god etter pause tidligere, så tre hester for min del, 6, 7 og 9, og det rangerer 9 som vinner, men Tore, 7, Foto var benet er hans banker. Fjerde avdeling, et veldig åpent hoppeløp som jeg ser det. Her kan de aller fleste vinne. Jeg favoriserer springsporets Speedmam selv og I Have a Dream. Den av de to som får til, tror jeg har god sjanse til å lede lenge, men jeg er slett ikke sikker på at de holder inn. Nei, jeg veldig enig med deg, André, for jeg har også god feeling for både I Have a Dream. Jeg tror den klarer å holde Speedmam selv ute. En hest som jeg synes gjorde et veldig fint løp av fredag, som ikke står i programmet, det Silkepigen, som etter å ha gått sånn delvis annet par ute enn i halvveis utenfor lederen den siste halve runden, synes jeg var tapper inn der. Jeg har følelsen at vinneren står på strek, selv om du har Hammerduon, nyetablerte, eller nyblivende Viva La Diva Rick på hans stall, og Rexilla, som jeg også har følelsen at blir litt overspilt. Jeg tror disse kan få tøft av 1-20 meter. Jeg tror de kan klare det. Jeg tror det er flere enn to hester som kan vinne. Jeg tror faktisk det er en 7-8 hester som kan vinne. Så hvis jeg skal nevne de hestene, så er det Silkepingen du var inne om. Det er I Have a Dream, Speedy Mam selv. Lucky Hall, springsport om Erik Solberg, kan kanskje utfordre om tett. Kom Charming, en superdypen. Så har du Viva La Diva Rick. Du har JC Amber, som speeder fort med smygløp, som det blir herfra. Og Rexilla, da tror jeg vinneren er nevnt, men du tror det går an å gå litt tynnere. Jeg tror det går an å gå tynt med i hvert fall de tre strekestene og muligens de to til Frode. Kanskje JC Dream, men jeg følelsen at innenfor der så er det altså. Men jeg har en følelse at strekestene har et bra kort på løpet her. Ja, vi hopper til den femte avdelingen hvor folkehesten Bjerke kommer ut. Avalon, som debuterte med seier. Han ble pusset på litt, sjekket opp litt og pusset på litt etter det siste løpet. Alt ser bra ut med hesten forløpig. Anders, det eneste usikkerhetsmomentet Anders har, det er at han har også hatt et problem med kodene som Frode Hammer hatt på sin stall. Syntes han så en liten antydning til at Avalon kunne hatt det i går, men det har sett bra ut i dag, så langt i hvert fall, så vi håper at han bare varmer opp bra og ikke får noen problemer med kodene sine. Da skal Avalon være med å kjempe om seieren, og da er det 4 Quickstyle, som jeg synes ser ut som det tøffeste budet imot. 3 og 4 er min lås i dagens V65. Det er klart de to hester som absolutt må på. Jeg varsler også litt for nummer 1, Kid Curry, som også kommer med fine rapporter. Har ikke startet på 2 måneder, men den hesten kommer med fine rapporter. Hvis den skulle klare å beholde teten, så føler jeg at det er også en som er. Så jeg føler at hestene 1, 3, 4 er de aktuelle i det løpet her. Bare nevne også at Wayward gikk et veldig bra løp i løpet til Avalon sist gang. Ble passivt kjørt. Alt ble feil på siste borte langside. Ble dratt sist og avsluttet bra. Så hvis man har råd til å ha på flere, men jeg hadde ikke råd til å ha på mer enn 2, men har du spart på Likryss, kanskje gått billigere i den fjerde avdelingen, så kan også Wayward være en luring. Finalen, et elitløp hvor, ja det er jo litt løp hvor jeg egentlig ser kun at 1 og 2, How the Hello Are You og Hardsider, ikke kan vinne. Resten ser jeg med sjans. Ja, det er et veldig fint gullvisjonsløp. Det er jo et topp løp, som bare det ved siden av Avaland er absolutt verdt bjerketuren i dag, og jeg føler at 3 Sune Palema, 4 Hitchcock, 6 Eckleit Hanover, 7 Torbjørn, 8 Broadway Legs, 10 Priority Photo, hvertfall man med, og vi vet jo ikke hvor vi har Ronny og Neffa, så det er klart, et løp, har du muligheter, sett på så mange som mulig av disse. Helt enig, og mitt tips i løpet, for å sette en først, så setter jeg Priority Photo først, var god på Bjerke på lørdag, var god også gangen før den har satt fast på Drammen, kommer til å få et fint smygløp i, og blir litt tempo i dag, så kan Priority Photo dukke opp først, men som sagt, 1 og 2 der de tror jeg ikke kan vinne, resten kan vinne, og oppsummert så er din banker. Jeg velger å stå på Foto av benet som banker, og jeg mener at man må ha med Spang Målvin. Og låsen din, du har 2-3 hester i et løp, det var... Da bruker vi i den femte avdelingen hvor folkehesten Avalon går, der bruker jeg hestene 1 Kid Curry, 3 Avalon og 4 Quickstyle. Min banker er Gelden, og låsen min Quickstyle og Avalon i V65-5. Lykke til, og så håper vi at dere har en strålende kveld på Bjerkebanen i kveld, og så håper vi at dere, 70 andelseiere som tar turen i kveld, også koser dere, får hilse på Avalon i stallen, og nyter et bedre måltid i restauranten.